Velkommen tilbake til Endelig Helg. Vi står nå i Gulset kirke i Skien, og her skal det være julemesse i helgen. Og Vibeke Namløs, kan du fortelle litt bakgrunnen for dette? Ja, dette er en lang tradisjon her i Gulset kirke å arrangere julemesse. Vi startet tidlig på høsten med å selge lodder til det store høstlotteriet, som har trekning under julemessa, som er nå til lørdagen. Så har vi alle de frivillige da, som laver og baker i løpet av hele året for å levere inn til julemessa som vi selger på da. Og så har vi en kafé hvor vi har kumler og pølser og sveler og alt som hører med. Alle inntektene under julemessa og høstlotteriet, det går til menighetsarbeidet for barn og unge, voksne og seniorgruppene våre. Ja, så dette er en god tradisjon. Ja, det har holdt på i mange år, og det er en ganske kjent julemesse. Den er veldig kjent. Ryktene sier da at de kommer kjørens langveis fra for å komme hit til oss, fordi at vi har så mange fine produkter. Og spesielt da, sånn som kumlene for eksempel, de får vi aldri produsert nok av. Det går vi tom for hvert eneste år. Det blir levert masse til dere. Og i fjor hadde det bare en liten eske igjen av det som var av varer. Det stemmer. Vi har storproduksjon, og det som er like spennende hvert eneste år. Nå, det vi har her på bordet er fra to grupper, men vi vet aldri hva vi får inn før på fredag når alle kommer. For noen sitter og strikker og laver ting, og så forteller de ikke om det, og så kommer de kassevis da til fredagen. Så det er like spennende hvert eneste år hvor mye vi har på bordet. Det er mye kreativitet her, så kan du fortelle litt om hva vi ser på? Ja, det er masse. Vi har her borte så har vi alle forklene for store og små, og vesker og bagger og kurver til å ha på bordene som vi kan ha te, lys, frukt, hva det igjen måtte være. Vi har noe for guttene her også. Mange jenter har jo sånne fine mobiltasker som er litt sånn feminine, men nå har det kommet en litt sånn herrevariant da, til å ha mobilen oppi. Jeg lurer på stakkars alle disse barna som har mistet baklommene sine, da, men det går nok bra. Og så er det litt sånn shabby-chic kremmerhus. Shabby-chic kremmerhus, ja. Det er jo alltid populært. Og her har det allerede vært noen som spør om de får lov til å reservere, og vi kan klistre på salgslapper, og det gjør vi nok ikke. Her er det om å gjøre å være tidlig ute på lørdagen. Noe annet som er veldig populært er frukten. Det er med lønnesirup og valnøtter og litt frukt i sirupsform. Den har blitt så populær at de også må lave litt større glass. Den kommer de tilbake hvert eneste år for å kjøpe. Og så er det noe veldig intelligent og smart noe som er laget for nistepakka. Ja, har du skjønt hva det er for noe? Du ser det ikke med i første øyekast. Nei, supergenialt. Her er miljøvennlig, ikke minst. Og så holder jo maten seg helt supert. Pent å se på er det også. Og så se her, til og med ferdig med brødskive. Ja. Og så er det bare å ta en klut etterpå, og så tørke over. Ja, for dette stoffet her, det er sånn plastduk. Ja. Type ting. Ja, så den er super. Trenger jo ikke å pakke ned i veska en gang. Er det en ny vare i år, eller? Den er ny i år. Det er fersk vare, ja. For den får du med brødskive. Nei. Og så er det litt juletrepynt her. Og så er det juletrepynten. Forskjellige varianter. Det er masse mer, men vi får jo ikke plass til å henge opp alt på en gang, så vi må bytte litt på utstillingene og så henge det opp. Mm. Og så er det alle kortene våre. Og håndlagede kort. Håndlagede, og alt som er her er jo håndlaget. Mm. Og dette er jo kunsthåndverk på det aller, aller beste. Og så er det noe her som ser ut som det kan spises, men det er det ikke. Nei, jeg lot meg selv lure. Ser jo veldig godt ut, og mange også får du. Men dette er opptenningskongler. De er da sprayet eller fylt med paraffin, og så bruker de de som opptenningsved. Også det er bare å tenne festlige. På og slenge inn i peisen. Ja, ikke sant? Flott å ha med som vertinnegave. Du skal bort, ha med på hytta, rundt overalt. Mm. God idé. Og bak oss her så har vi også noe som skal være til salgs. Ja, vi er så heldige at vi har en kunstner i menigheten vår som heter Lene Åbjørnsrød. Og hun har hatt utstilling her nå i cirka 3 uker. Hun skal også selge noen av bilene sine på julemessa. Og det som er flott med Lene, i tillegg til at hun er en flott jente og laver nydelige bilder, så gir hun 20% av salget til menighetsarbeid. Og det setter vi veldig stor pris på. Mm.
Det blir altså litt av hvert å kunne handle inn til jula her, men det er ikke bare julemesse, det skal være litt underholdning også? Ja, det er det. Vi prøver å knytte til oss de gruppene som er her oppe på Gulset, så åpning er med Gulset skolemusikk. Og så har vi kirkens barnekor skal være med, så de kommer ganske tidlig på dagen. Og så har vi også et litt eldre kor som blir med, barnegospel som blir med litt senere. Så det her blir det stemning og konferansier og morsomheter og kafésalg og bare masse kos. Nå skal jeg få klare å få julestemning her. Det tror jeg vi skal fint klare. Vi har allerede begynt, som du ser. Ja. Da skal vi ta turen kanskje litt opp i himmelen. Kristian Horgen, dette her var noe mange kan få oppleve nå til helgen. Ja, da har de muligheten til å komme på åpen dag. Og da kommer vi til å tilby sightseeingtur og helikopter over Skien og Porsgrunn for de som ønsker det. Og så har vi også demoturer for de som ønsker å kanskje prøve å fly et helikopter selv, sammen med en av oss instruktørene. Da får du faktisk lov til å prøve å fly innen ca. 30 minutter. Og for de som har litt høydeskrekk, så kan de prøve den simulatoren som vi akkurat var inne i nå. Ja, da kan de også prøve den simulatoren. Det er jo for de som kanskje, som du sier, har litt høydeskrekk da, som ikke ønsker å opp i lufta, men fortsatt får lov til å prøve og se hvordan det er å fly et helikopter. Hvor mye koster det å delta på dette? Det er jo gratis å komme inn, og simulatoren er gratis. Hvis du ønsker en sånn sightseeingtur over Skien, så koster det 350 kroner per person. Og da får du en tur ca. 10 minutter. Ellers så kan du ta en sånn demotur. Det koster 1500 kroner, bare ca. 30 minutter. Ja, det er tredje gang Pegasus arrangerer åpen hangardag. Hva er grunnen til det? Nei, det er for å informere gjerne for de som kanskje ønsker å bli pilot, som ikke helt vet hvordan de skal begynne. Mange som tror kanskje at de må i forsvaret, men du kan faktisk også ta det privat da. Ja, dere driver skole her? Vi driver skole her, ja. Det gjør vi. Og kan du fortelle litt om utdanningen? Ja, det er jo litt to forskjellige utdanninger. Vi har jo privat sertifikat, som går maks 8 måneder. Og så har vi da den kommersielle sertifikatet, som tar maks 1,5 år. Hvor du da flyr all trening her. Litt her på Geiteryggen, og så har vi et treningsområde oppe i Løvenskiold, hvor vi trener i skogen og sånne ting. Så veldig spennende utdanning. Hva kan du bruke denne utdanningen til? Det er å jobbe som helikopterpilot. Både som innlandspilot, fly last og foto og film og taxiflyving. Og når du kommer litt opp på erfaringsskalaen, så kan du jo fly i Nordsjøen eller ambulansehelikopter. Så det er jo det vi ønsker da. Og dere har jo litt mange flyfartøy her som folk kan prøve seg på. Kan du fortelle litt om de fartøyene vi ser bak her? Ja, da har vi jo det minste her. Det er en sånn Robinson 22. Det er det som er skolehelikopteret vårt. Så vi har 3 stykker av de. Og så har vi den største der. Det er en AS-350, den har vi 6 stykker i selskapet. Det er arbeidshestmåler som vi bruker til lasteflyving, linjebefaring og operative operasjoner. Og så har vi også en Robinson 44 som står utenfor, som vi bruker også til skoling, men også til en del foto- og sightseeingflyving og sånne ting. Dere har jo arrangert dette før. Hvem er det som pleier å komme på åpen hangardag? Og det er god blanding egentlig. De som er bare interessert og har lyst til å kikke på helikopter. De som vurderer å ta utdanninger. Og ja, de som bare har lyst til å komme og kikke. Det er vel mange små og store gutter, tenker jeg? Ja, det er jo det. Det er jo guttedrømmen, da. Det er mange. Så hvis de er interessert, så vil jeg absolutt anbefale å ta turen innom. Tid og sted? Ja, det er nå til lørdag fra klokka 10. Her på Geiteryggen, altså Pegasus-skolen som ligger rett bak Geiteryggen.
Ja, det er også tre helikoptere du kan prøve fly nå til helgen. Kristian, vi står foran et av dem nå. Og hvis man egentlig ikke har tid nå til helgen, så er det andre anledninger også. Ja, vi tilbyr jo sightseeingflyving og taxiflyving altså året rundt. Men nå nærmer det seg jul da. Og veldig mange kjøper faktisk helikopterturer i julepresang da. Og da kan vi tilby litt forskjellig, avhengig av hva de ønsker. Om de ønsker bare å gi vekk en sightseeingtur eller en sånn demotur. Men også hvis de ønsker en overraskelse da, hvor vi kanskje kommer hjem og henter den som får julepresangen og sånne ting. Så absolutt mulig å fly helikopter år rundt hvis ikke det er muligheten til å komme nå til året. Da er det like før take-off, og med det sier vi takk for i kveld.